Kapittel 3. Risikovurdering. 3.1 innledning. Risikovurdering er en metode vi kan bruke for å avklare hvor godt en virksomhets verdier er beskytter mot uønskede hendelser og trusler. Risikovurderingen bruker vi som underlag for å beslutte om risikoen kan være akseptert. Reduseres ved at virksomheten innfører nye sikkerhetstiltak. Overføres til andre, for eksempel ved at virksomheten inngår en forsikringsavtale. Unnvikes ved at virksomheten ikke utsetter seg for risikoen i det hele tatt. Krav til gjennomføring av risikovurdering finnes blant annet i arbeidsmiljøloven. Forskrift om systematisk helse, miljø og sikkerhetsarbeid, som kalles internkontrollforskriften. Brann- og eksplosjonsvernloven. Personopplysningsloven. Arbeidsplassforskriften. Det finnes flere metoder for risikovurdering. I det følgende benytter vi en metode for risikovurdering som er basert på norsk standard 5831, 2014 og 5832, 2014. Her beregnet vi risiko ut ifra forholder mellom verdier, uønskede hendelser eller trussel, sikkerhetstiltak og sårbarhet. Metode er hovedsak utvikler for å vurdere kriminelle handlinger som innbrudd, industrispionasje, sabotasje og terror, men den kan utmerket godt også brukes til å vurdere risikoen for brann, ulykker, naturkatastrofer og farer i forbindelse med utøvelse av vektertjenester. 3.2 verdivurdering. Det første trinnet i risikovurderingen er å kartlegge og vurdere verdiene i virksomheten. En verdi er noe som er verdifullt og har stor betydning for virksomheten. Altså, ikke alle verdier like verdifulle og like viktige å beskytte. Daglig leder, IT-ansvarlig, HR-ansvarlig, produksjonsansvarlig, brannvernleder, sikkerhetsansvarlig, leder avdrifts- og vedlikeholdsavdelingen og andre erfarne medarbeidere kan gi viktig informasjon. Verdier som intervjuobjekter typisk vil omtale som kritiske, er personell, informasjon, omdømme. Virksomheten må fremstå som solid, robust og godt beskyttet. Infrastruktur som strøm, vann, varme, osv. Bygg og fasiliteter. Produksjonsmaskineri. Produksjonsmateriell. Kartlegging av verdier. Et kart over virksomheten kan være nyttig for å vise hvor de ulike verdiene befinner seg. Det kan dreie seg om hemmelige planer og oppskrifter, dataservere, produksjonsutstyr og liknende. 3.3 Fastsettelse av sikringsmål. Sikringsmålene beskriver i hovedsak hva vi ønsker å sikre verdiene mot og har stor betydning for omfanget av sikkerhetstiltakene. Dersom virksomheten har et styringsdokument for sikkerhet, kan vi hente sikringsdokument, må vi formulere sikringsmålene sammen med den som er ansvarlig for verdien. Eksempel på sikringsmål er: de ansatte skal i størst mulig grad være sikre mot at uvedkommende som kan utøve trussel og vold på arbeidsplassen, får tilgang til bygg og fasiliteter. Informasjon som er lagret på server, skal sikret mot fysiske angrep fra en stor og godt organisert trusselaktør. Ferdige produkter på lager skal være sikret mot profesjonelle trusselaktører. 3.4 Trusselvurdering. Trinn 3 i prosessen er å utarbeide en trusselvurdering. Denne beskriver trusselbilder for de kritiske verdiene. Det er verdiene som danner grunnlaget for hvilke trusler og trusselaktører som er aktuelle å vurdere. Hovedformålet er å beskrive uaktuelle trusler og eventuelle trusselaktørers intensjon som er vilje og kapasitet som er evner til å ramme verdiene i virksomheten. Når vi skal lage en trusselvurdering, er det viktig at vi henter informasjon fra flere kilder. Relevante kilder kan være ansatte som har ansvar for de ulike verdiene, bransjens egne erfaringer med mulige trusler og offentlige rapporter. Relevant faktorer for en trusselvurdering.
Dette spørsmål virksomhet bør stille seg når den skal vurdere truslene, Historikk. Har trusselen rammet virksomhet eller liknende virksomhet tidligere? Tilstedeværelse. Finnes det aktuelle trusselaktører i området? Intensjon. Har trusselaktørene et antatt ønske om å ramme virksomhet? Kapasitet. Har trusselaktørene evne og kapasitet til å ramme virksomhet?